På undertak av RU-panel brukes det alltid underlagspapp, uansett hvilken ytterbekledning som velges for taket. Underlagspapp av mineralstamme brukes kun for enklere bygninger, som vedskjul, garasje og boder. Underlagspapp med polyesterstamme kan brukes som underlag for alle typer av dekkende tak. Visse typer av såkalt underlagsduk har så høy kvalitet at den kan stiftes i stedet for å spikres. Legg en 30 cm bred lengde av underlagspapp rundt takfoten og fest med varmeforsinket pappspiker i overkant. Fest også 5 cm inn på undersiden av rupanelen. Fest en fotplate med blikkspiker med 15 cm mellomrom. Dersom du senere skal legge takstein eller legge profilerte takplater, brukes trekantlist. For å få bedre underlag for legging av underlagspapp, forsterkes trekantlist med en lekt 23 x 48 mm. Fest den første lengden av underlagspapp med spiker i overkant. Dra av beskyttelsesplasten i underkant og fest mot fotplaten med asfaltlim. Deretter spikres pappen i trekantlisten. Brett rundt og fest ca. 5 cm inn på rupanelets underside. All underlagspapp spikres i vannrette lag fra begynnelsen av takfoten og opp mot mønet. Legg ut neste lengde med 8 cm overlapp mot den første, og fest med spiker i overkant. Ta bort beskyttelsesplasten, og press limskjøten mot den underliggende pappen. Dersom det kaldt ute, bør kantene på underlagspappen forvarmes med varm luft for å få en bra vedheft. Dersom underlagspappen mangler limkant, brukes asfaltlim på hele den langsgående skjøten. Skjøten spikres i sikksakkmønster med 10-15 cm mellomrom. Ved tverrskjøter skjæres den øvre lengden slik at det skiller 15 cm sideveis mellom over- og underkant. Overlappes med 15 cm sideveis i underkant. Fest med både lim og pappspiker. Legg underlagspappen minst 20 cm opp mot pipen. Ta på asfaltlim og fest med spiker hver 6 cm i pipens fuger. Lag remser av papp og lim på som forsterkninger i ytterhjørnene. La den siste lengden av underlagspapp gå over mønet med minst 150 mm. Legg underlagspappen over mønet, også fra den andre siden av taket. Tett gjennomføringer og kontakt en blikkenslager som lager beslag til pipe og luftekanaler. Underlagspappens tettende funksjon reduseres gradvis av sollys. Derfor må det dekkende taket legges senest innen 2 måneder.